Jeg hadde ikke tenkt å ta ordet under denne debatten. Det har blitt sagt veldig mye bra og veldig mye nyttig, og jeg vil særlig understreke innleggene og orienteringen fra utenriksminister og forsvarsminister. Det lite vi uenige i den politikken som lagt fram der, men når jeg tar ordet så det fordi at Heikki Holmås nå har uttrykt seg på en sånn måte at jeg håper inderlig ikke at det gjør særlig inntrykk på de to andre regjeringspartene i utformingen av utenriks- og forsvarspolitikken. Når utenriksministeren sier at det ikke en militær løsning i Afghanistan, så jeg selvfølgelig veldig enig i det. Det finnes ingen løsning noe steder med kun militære styrker. Men militære styrker må ofte være til stede for å danne grunnlaget for å skape fred. Og det nettopp det som tilfellet i Afghanistan også. Når Heikki Holmås på en måte angriper det som tidligere var Norges innsats med jagerfly i Afghanistan, så var jo ikke det primært for å delta i den krigen som eksisterte, men var for å spare norske og andre allierte liv. Og det må vi da virkelig kunne sette pris på. Det at det var uhell i den sammenhengen, det vi ingen av oss glad for, men det var faktisk det som skjedde. Og når Heikki Holmås angriper Ivar Kristiansen for hans syn på dette her, så synes jeg det var litt leit. Forhandlinger med Taliban, det vel ingen av oss som har absolutt sagt at det ikke mulig, men vi må samtidig huske på at det ingen av oss som egentlig vet hvem Taliban for Taliban litt her og litt der og litt dett og litt datt, og det blir en meget krevende oppgave å forhandle med Taliban i dette her. Altså i hele tatt, det ikke noen enkel løsning i Afghanistan, men vi vet i alle fall det å trekke seg ut på nåværende tidspunkt aldeles utenkelig fra den vestlige verden. Det vil jo være å svikte de positive kreftene i Afghanistan med tanke på et godt samfunn fremover. Så gjentar, håper inderlig at de to andre regjeringspartene ikke lytter minst mulig til SV i utformingen av politikken.